Jeg vil gi ord til Jostein Gudrussen. Han arkeolog, jobber hos Riksantikvaren og har jobbet i mange år med retningslinjer til metallsåking. Og han vil gjerne informere oss om hva er siste nytt fra Riksantikvaren. Vær så god. Ja, jeg heter altså Jostein Gundersen, jobber hos Riksantikvaren, er arkeolog. Jeg er her for å si litt om nye retningslinjer for privat metallsøking. Selve retningslinjene ligger tilgjengelig på nett, så jeg kommer ikke til å gå noe særlig inn på innholdet på dem, men jeg kommer til å si litt om bakgrunn for det arbeidet som Riksantikvaren har gjort, og selvfølgelig litt inn også på hva retningslinjene inneholder og hva vi egentlig mener med det. Jeg går litt tilbake i tid. Vi gatta så vi har jobbet med dette lenge. Det Riksantikvaren sa en gang i 1997 at man skulle begynne med retningslinjer for metallsøking. Den gangen var jeg student, og jeg klippet ut det her oppslaget fra Adresseavisen hvor jeg studerte. Og det var litt fordi at vi som studenter i arkeologi, vi brukte metallsøking og metallsøkere. Vi hadde opplæring i det, brukte det underveis i studietiden, og vi brukte det på feltkurs. Det har skjedd en del teknisk siden den gang, og vi vil si at utstyret nå er bedre. Riksantikvarens arbeid den gangen gikk ikke ut på å stanse bruk av metallsøker, men det var det avisa valgte å fokusere på. Og det er også litt synd at det er veldig mye fokus på den siden av det. Utgangspunktet til Riksantikvaren og på en måte vårt samfunnsoppdrag er det som finnes av gjeldende lover og regler. Det er fullt tillatt å bruke metallsøker i Norge. Men det er ikke tillatt å skade automatiske fredede kulturminner. Og det er heller ikke lov å sette i gang tiltak som er egnet til å skade, eller som kan framføre fare for at man kan skade noe. Videre så er løskulturminnestatens eiendom. Dette regner med at dere alle kjenner egentlig veldig godt, men det er greit å ta en sånn kjapp runde på hva som er bakgrunnen for arbeidet vårt. Og det er en meldeplikt for funn av løskulturminner. Dette er vårt utgangspunkt. Man kunne godt ha hatt et annet utgangspunkt, at vi ønsker å endre lovverket i en eller annen retning. Men vi som direktorat skal forholde oss til det til enhver tid gjeldende lovverk, med mindre vi får beskjed fra styrende politisk hold om å gjøre noe annet. Og nå er det dette som gjelder. Det er et viktig redskap i arkeologien, metallsøkere. Det har vi brukt i arkeologien, i hvert fall siden jeg var student, i mer eller mindre. Noen bruker det mye, noen bruker det lite. Den gangen så var det kun lydsignal på de metallsøkerne vi hadde, i alle fall ved Vitenskapsmuseet i Trondheim. Og vi merket vel veldig fort at som andre litt sånn high-tech-redskaper, eventuelt som en gravmaskin, så var ikke vi som var studenter eller som hadde anledning til å bruke det her en halvtime gangen, en gang hver 14. dag. Det var ikke vi som ble flinke til dette her, og det var stort sett innleide eller frivillige som bisto arkeologene med det. Men jeg husker veldig godt at vi ble mange som ble veldig imponert når metallsøkerne pekte ut hvor vi kom til å finne kokegroper når vi fjernet matjorda. I dag bruker veldig mange fylkesarkeologer og museer metallsøkere jevnlig. Noen bruker det selv, andre leier fortsatt inn eller samarbeider med frivillige. Også litt om metallsøkerne, hvordan det store bildet, sånn som vi ser det fra vår side. Hvem er metallsøkere? Det er stort sett en veldig variert gruppe mennesker. Det har skjedd veldig mye siden 90-tallet. Da var det noen titalls aktive metallsøkere. Det tallet har ikke kvalitetssikret på en annen måte enn at vi har pratet med noen av de som var aktive den gangen, som selv hevder at det var ikke mer enn noen få titalls i hele landet. I dag snakker vi om kanskje 3 000 til 5 000, også veldig vanskelig tall å vite noe sikkert om. Mange har sammenlignet med sportsdykking. På et tidlig tidspunkt var alle organiserte i dykkeklubbene, og etter hvert så begynte folk å utstyr ble mer tilgjengelig, må dykke sammen, færre med i klubber, og det er mange som ikke er organisert. Sånn er det med metallsøking også. Det er vanskelig å få oversikt over mange som faktisk er aktive. Men vi ser det er ca. 7 500 medlemmer i de mest aktive nettforene.
Det er veldig mange medlemmer i de nettforumene som ikke er metallsøkere, jeg selv blant annet. Men det er også mange metallsøkere som ikke er medlem, så kanskje en plass mellom 3 og 5000 er et greit anslag. Jeg er veldig interessert hvis andre har bedre og mer kvalifiserte gjetninger enn det jeg har. Vi ser at det er en plass mellom 15 og 20 ulike foreninger. Noen er en del av Norges metallsøkforening, noen er overhovedet ikke en del av Norges metallsøkforening. De fleste foreningene tror vi er registrert i Brønnøysundregistrene, men vi ser også at det er en del foreninger som ikke er registrert der, og det gjør det også vanskelig å vite hvor stor gruppe det er som er organisert. Det er kjempestor variasjon i kunnskapen og interessen, selvfølgelig. Jeg regner med at alle dere som er her er interessert i den eldre delen av historien, men vi vet at det er veldig mange som er interessert i alt fra mineraler til 2. verdenskrig og helt andre ting enn det som vi skal snakke om mest i dag. Det vi også ser at det er en stor aktivitet på Facebook. Dere er online 24 timer i døgnet, 7 dager i uka, 365 dager i året. Det er ikke kulturminneforvaltningen. Det skaper noen veldig interessante spill, men også noen utfordringer i forhold til hvordan kulturminneforvaltningen og arkeologien Norge har vært vant til å forholde seg til andre interessenter der ute. Men jeg tror dette dreier seg ikke bare om vårt fag, det dreier seg om veldig mye annen aktivitet på Facebook også. Det har på en måte endret. Sosiale medier endrer hverdagen vår på mange måter. Og det er til dels utfordrende. Det er veldig stor aktivitet i Dyrkamark utenom vekstsesongen. Det vil si at nå er vi veldig sånn på slutten av høysesongen. Før begynner å snø og bli for dårlig vær. Som om våren. Sommeren er jo en litt, sånn, litt mindre aktivitet, sånn som vi ser det. Men vi ser også at det er veldig mye aktivitet på helt andre steder. Jeg fant en blogg om, sier at det er den vanligste formen for skattejakt. Vi har veldig mange som er interessert i 2. verdenskrig. Vi har henvendelser om folk som går på strender, veldig populært. Det er relativt mye mynt å finne på badeplasser. Utmark er veldig populært blant mange. Fjellområdene ser vi der en del folk. Og ulike landsdeler har ulike tiltrekningsområder. Hvis man bare skulle gå på Dyrkamark, så kan man kanskje si at det hadde funket greit i deler av landet. Finnmark har veldig dårlig Dyrkamark, men det er fortsatt en god del metallsøkere som er aktive der. Og dette er en del av det store bildet, sett fra direktoratets side. Kjempestor medieinteresse, dette vet dere selvfølgelig om. Igjen er det her skattejaktstempelet da, som fort går igjen. Jeg skjønner jo for så vidt media og at det er morsommere å lete. Man trenger liksom salgsord, og da er skattejakt fort noe av det som griper inn. Altså. Men det er også et felt som får veldig mye positiv omtale på når det gjelder kulturminner, og det kan man jo trygt si at vi sårt trenger, vi som jobber med kulturminnevern. Vi trenger den positive medieomtalen, så det er kjempeflott. Men det som vi også har sett, og som er på en måte noe av bakgrunnen for at Riksantikvaren tok opp igjen arbeidet med metallsøkerretningslinjer, er at det er også en del bekymringer blant mange arkeologer. Det er noen kontaktfelt som ikke er uproblematiske. Vi har en kulturminnelov som er snart 40 år, den er skrevet for mer enn 40 år siden, hvor metallsøking var omtrent ikke eksisterende i hele Europa. Og det er noen treffpunkter som ikke er nødvendigvis helt krystallklare. Og vi har også den delen her av metallsøking som er en utfordring, helt klart. Og så er det sånn at når myndighetene skal, eller må, sette ned og lage retningslinjer for eksempel byggebransjen, så er det ikke fordi at 80% av byggebransjen gjør alt riktig, det er for at 20% av byggebransjen kanskje har for mye svart arbeid. Det er vårt arbeidsfelt og vår inngangsvinkel i det, blir dessverre fort at vi må ta og håndtere den lille biten som ødelegger for det store positive. Sånn er det med veldig mye regelsett.
Og det en del av en viktig bakgrunn for å forstå hvordan og hvorfor Riksantikvaren har gjort den jobben vi har gjort. Det blir fort fokus på det negative, men det betyr ikke at vi mener at alle gjør noe negativt, men den negative biten den som må kontrolleres. Vi trenger ikke fartsgrenser for de som har vett å kjøre sakte rundt skolene, men vi trenger fartsgrenser for de som ikke har vett å gjøre det. Og vi har sett på anmeldelsesaker knyttet til arkeologifeltet de siste tre årene. Totalt 62 anmeldelser knyttet til arkeologi og arkeologiske kulturminner. En fjerdedel angår metallsøking i en eller annen variant. Mye ulovlig graving, men også forsøk på salg. Og at folk ikke leverer inn ting. Så går det alle masse rykter om ulovlig søk. Og masse meldinger om ulovlig søk som ikke blir anmeldt. Det åpenbart noe som bekymrer oss. Og hvis vi går tilbake til det her anslaget hvor mange aktive metallsøkere det i Norge, la oss si at det 10.000 aktive metallsøkere i Norge. Hvis 25% av anmeldelsene knyttet til arkeologisk kulturminner får ikke en kommune med 10.000 innbyggere, så hadde myndighetene måtte prøve å finne en måte å løse det på, selv om det bare var tre personer som sto for de lovbruddene. Det bekymringsfullt at en så stor andel knyttet til en fritidsaktivitet. Selv om 9.997 gjør dette riktig, så det uheldig hvis det noen som ødelegger veldig mye for andre. Jeg tok med den her, som den nærmeste her. 120 hull over to netter. Det ikke noe metallsøk utslag på de feltet etter at det har vært metallsøkere der på nattestid. Vi ser også at deler av miljøet mener at dette har vært grevling og dyr. Og prøve en sånn manglende, hva skal jeg si, vilje eller manglende tro på at dette skjer innenfor eget miljø. Det gjør det litt utfordrende for oss som myndighet å ha dialog, på en god og balansert dialog med den seriøse delen av miljøet, hvis man ikke klarer å erkjenne at det også skjer ganske mye uheldig. Jeg helt sikker på at det ikke har vært grevling der, for å si det forsiktig. Det veldig tydelige spor etter spader. Og det har også vært graving i en grave rett ved siden av. Riktig nok ikke anmeldt enda, men det kan vi snakke om etterpå. Og det mange i arkeologi i Norge som nok mener at potensielt, når det 120 hull der, det rundt 100 hull på Veøya i Romsdalen. Det en opp mot 100 andre hull vi vet om de siste to årene. Så sier det at potensielt så kan det jo hende at vi mister en vikingskatt som den som ble stjålet i Bergen nesten hvert år. På grunn av noen få som ødelegger for alle andre. Det vet vi selvfølgelig aldri noe om. Vi kommer aldri til å få vite hva vi mister. Men det dette som bekymrer deler av fagmiljøet. Vi har sett at det har vært litt sånn fokus på at dette et sånn Vestfolds-fenomen. Nå det satt en stund fordi at Vestfold hadde en del anmeldelser. Jeg plukket opp det VM om ulovlig søk. Skru på den her, så funker den bedre. Dette de ulovlige søkene vi vet helt sikkert om, hvor det har vært inne på allerede kjente automatisk fredag kulturminner som ligger i de nasjonale kulturminnedatabasene. Vi har fra Troms i nord, via Nordland, ikke noe i Trøndelag, som vi vet om helt sikkert. Romsdalen, Oppland, Sogn og Fjordane, Rogaland, her nede og Østlandsområdet. Så det noe som vi ser spredt overalt, dessverre. Og vi har veldig mange tilfeller av denne typen saker. Masse gravhauger, stort gravfelt. Metallsøkere arrangerer en klubbtur eller et sosialt søk. Når man kartfester ting, dukker opp to av funnene inne på et kjent gravfelt. Samme situasjon her. Og her oppe på middelaldersk kirkested, hvor man ute og søker og har for liten kontroll. Og det klart at disse sakene per i dag ikke anmeldt. Det kan godt hende at noen av de blir anmeldt.
Og det er også en av grunnene til at vi, når vi i våre retningslinjer sier at man skal holde god avstand, så er det litt for at du kan gå her og gjøre alt helt riktig, men hvis du tøyer grensen og ønsker å gå for nært, har for dårlig kontroll, kan du havne her, og da er det ikke noe unnskyldning lenger. Kan man havne og bli anmeldt, selv om man har forsøkt å gjøre ting på en god måte. Vi skal si litt om sikring av arkeologiske kulturminner, som også er et felt hvor vi ser at det er en del kontakt med metallsøkeraktivitet. Riksantikvaren har en pott til sikring av arkeologiske kulturminner over statsbudsjettet. Det er 3-7 millioner i året. Det er en pott som er en del av masse annet. Det er også den samme pott som skal betale for arkeologiske undersøkelser når privatfolk skal bygge hus, eller en bonde skal drenere, eller gjøre mindre private tiltak. Så den potten varierer litt. Det er ikke faste 5 millioner. Den har variert fra 3-7 millioner i året. De siste årene, hvor mye vi har kunnet bruke på sikring. Behovene vi får sier at det er ca. 30 millioner i året som er nødvendig for å sikre, og det skal da ta skader på kulturminner av ulike typer. Det skal ta erosjonsskader, som vi har fått mye av nå med denne store flommen og nedbøren som har vært på Sørlandet. Det skal ta fonnefunn som smelter fram i høyfjellet. Det skal dekke ulovlig tiltak, enten det er metallsøk eller helt andre ting. Det skal ta rotvelt og en del sånne ting som skal fanges opp av disse 30 millionene i året. Og også da nødglavinger knyttet til metallsøkefunn. Det bildet, jeg ser det ikke ble så veldig klart, men dette er en sak hvor fylkesarkeologen kom ut etter at en metallsøker har meldt ifra at han har gjort noen funn. Og da er det noen funn nedi her. Det man ikke ser på bildet er at dette er et steingjerde som går over sveid grenseskille, og det ligger halv røys på denne siden, halv gravrøys på den siden. Det var ikke i Askeladden opprinnelig. Det var ikke registrert som kulturminne, men når man er på stedet så er det ganske tydelig, og man har gravd litt mer enn man kanskje burde ha gjort i den saken. Dette koster oss en del penger. I 2017 så har vi brukt 4,5 millioner kroner på sikringsundersøkelser totalt sett. Det er et år med lite midler, for det har vært mange andre saker. 1,8 millioner av det har måttet gå til den type nødgravinger på metallsøkefunn. Og det er klart at dette er et av de feltene som ligger tilbake i bakgrunnen for at vi har skrevet nasjonale retningslinjer. For dette går utover andre ting. Eller går utover, det er kanskje feil begrep, men når vi får søknader og behov for 30 millioner i året, så må vi veie hva er viktigst å ta nå. Og da er det når noen har gjort en sånn oppgraving som det her, så må det tas. Det betyr kanskje at et rotvelt, et flommesatt kulturminne ikke blir tatt. Må tas en annen gang. Oppi det her store bildet her, som mot slutten har blitt sånn veldig sånn negativ tegning, men det er en sånn viktig del av det dessverre, så vi for noen år siden at fylkeskommunene og museene hadde helt ulike retningslinjer for hvordan man skulle opptre som metallsøker, og hvordan ting burde gjøres. Det var ingen nasjonale retningslinjer, og metallsøkemiljøene selv etterlyste det, fylkeskommunene etterlyste det, og museene etterlyste det. Og vi satte i gang et arbeid, som dere sikkert kjenner til, så har det tatt ganske lang tid, det har ikke vært høyest prioritert innenfor de politiske prioriteringene som gjør, sier hva vi kan og ikke kan gjøre. Men vi har klart å få til det over tid. Det har vært på høring, og vi fikk vel høringsuttalelse fra nesten alle fylkeskommunene. Vi fikk en samlet høringsuttalelse fra en del av metallsøkerforeningene, de 14 vi hadde sendt ut til, og vi fikk fra alle museene. Og vi har skrevet et sett med retningslinjer som er tilgjengelig på våre nettsider. Les dem og bruk dem. De er der ikke for å tøyle noen virksomhet, som noen sier, men de er der for å rettlede i hva lovverket egentlig sier, og gi noen råd og tips og føring for hvordan vi mener at kulturminneloven skal følges i, når man møter den med som en privat metallsøker. Retningslinjen sier en god del om kulturminneloven. Den sier så litt tydeligere hva er det egentlig kulturminneloven sier. Den sier om inngrep i automatisk fredede kulturminner er forbudt.
si litt om hva som automatisk fredet, si litt om sikringssonen, om dispensasjoner. Man kan få dispensasjon for å drive med privat metallsøkning. Det noen utfordringer knyttet til økonomien i det, men det kan vi gjerne snakke om. Si litt om løskulturminner, men jeg sier også litt om andre ting, områdefredninger. Det finnes områdefredninger som går på en måte ut over de arkeologiparagrafene i kulturminneloven. Brukes stort sett på nyere tid, men også på eldretids kulturminner. Litt om utførsel og innførsel, og et par andre regler. Videre sier retningslinjene litt om andre regler som det viktig å være klar over, og her ser vi også at det varierende kunnskap, både blant arkeologer og metallsøkere, på hva som faktisk finnes der ute. Her har juristene våre brukt ganske mye tid på å se hvilke ulike lover og regler kan være med på å regulere hvordan man kan opptre i et område, og dermed, da, uansett hva det gjelder, da, men da som da også kan få konsekvenser for metallsøking. Grunneieres rettigheter veldig viktig. Allemannsretten veldig viktig. Og det regler om hittegods. Det egne regler om gravplasser. Krigsgraver, der det også internasjonale regler som Norge forpliktet til å følge. Og det enkelte områder fredet etter naturmangfoldloven, som gjør at det ikke lov til å grave. Knapt nok lov til å tråkke gresset. Og plan- og bygningsloven kan også brukes for å regulere hvordan man kan eller ikke kan, hva slags aktivitet man kan eller ikke kan utøve i et område. Riksantikvarens retningslinjer, når man ferdig med de her, si hva som faktisk av lovverk, så sier de en del om at man skal gjøre seg kjent. Og det klart, og det et sånn rettsprinsipp som gjelder uavhengig av hva slags hobby man har. At har du en hobby, du spesielt interessert i tema, så har du særskilt ansvar og plikt å sette deg inn i de reglene som regulerer den virksomheten. Du fuglefotograf, så nytter det ikke å si at du ikke visste at det finnes fuglefredningsområder, at enkelte holmer og skjær ikke har lov til å gå i land på i hekketida. Driver du med en hobby, så du forpliktet til å sette deg inn i de reglene som faktisk gjelder. Og litt på at det skal ikke lønne seg å holde seg uvitende, vel det retten har sagt i de sakene som dette har vært tatt. For dette gjelder jo absolutt alle hobbyer og typer aktiviteter som finnes. Vi har sagt litt om uavklart status i Askeladden. Det har vært en utfordring mange steder, hvordan vernestatusen uavklart skal håndteres. Vi har sett at mange mener at uavklart må håndteres som om da det enda ikke fredag, altså kan man få lov til å drive aktiviteter. Det var aldri intensjonen med å innføre den aktiviteten i Askeladden. Det var snarere det motsatte, at dette en førevar, dette sannsynligvis fredag, men det kreves ekstra undersøkelser, og ekstra undersøkelser enten såpass kostnadskrevende eller kan medføre skade på kulturminnet at man har satt en uavklart status. Det diskusjoner om den skal fjernes helt fra Askeladden fordi den har skapt noen utiltenkte utfordringer. Vi sier at man skal innhente tillatelse fra grunneier. Det handler jo stort sett om normal høflighet, og de aller, aller, aller fleste veldig flinke til det. Men vi ser, og vi har hatt før Riksantikvaren satt en brems på finnerlønnssaker fordi vi må rydde litt i hvordan vi gjør det. Så hadde vi opplevd 3 ganger i løpet av 1 år at vi fikk en grunneier på tråden som lurer på hva i all verden som skjer, hvorfor får jeg 2000 kroner i Finland, jeg har da aldri gitt noen til last å søke på min eiendom. Og det ikke heldig. Man skulle tro at de fleste synes det var jævla stas å få penger, men Opplysningsvesenets fond synes ikke 2000 kroner så mye penger. De synes ikke det stas at noen har vært og gravd i deres jord uten at de faktisk vet om det. Grunneier må faktisk spørres. De fleste absolutt helt klart flinke, men vi ser at det alt for ofte sviktes på det feltet. Det gjelder også offentlige grunneiere. Som kommuner og stater der det. Vi sier litt om metallsøk i utmark. Det viktig at kulturminneloven skiller ikke mellom
utmark og dyrka mark, eller utmark og innmark, eller utmark og aktivt pløyd mark. Så det ikke noe hjemmel i kulturminneloven til å si at det ene lov, det andre ikke lov. Og med utgangspunkt at vi har fått i oppgave å forholde oss til dagens lovverk, så det det som reglene. Men vi sier noe om at i utmark så det helt klart at sjansen for å skade en urørt kontekst uhyggelig mye større. Så man bør være mer forsiktig. Sier vi litt om metallsøket aktivt pløyd mark, som det ikke noe hemmelighet at vi håper at de fleste holder seg til. Men vi kan ikke kreve noe der. Så sier vi en del om hva du skal gjøre når du har funnet noe som løs kulturminne. Og for eksempel det med håndtering og innlevering og varsling om funn. Når kulturminneloven ble skrevet, så kan man se i forarbeidene og hva det heter, de forhandlingene som var underveis på formulering, og da det sånn spissfindigheter på hver eneste liten formulering i kulturminneloven, og da var den her varslet, så var det snakk om skulle det stå varsle umiddelbart, skulle det varsle med en gang, eller melde ifra, som det står i kulturminneloven, om når det har finnet noe. Og man falt ned på den formuleringen som i dag, men det helt sånn klart når man leser den, at det var tenkt at dette skulle gå fort. Det var ingen grunn til at man skulle sitte og vente. Det var helt sånn åpenbart at man ikke skulle sitte her i uke og vente før man sa fra. Så vi har lagt til grunn at sånn som loven må leses, og kombinert med forarbeidene, så det ingen grunn til å ikke kunne si fra neste virkedag. Selvfølgelig kan det være at hvis det et sted hvor du ikke har hverken telefon eller internett eller et eller annet sånt, greit nok, men vi lever i 2017 nå, og de fleste har en mobiltelefon, og fullt i stand til å si ifra med en gang som loven legger opp det. Vi sier litt om håndtering og innlevering, og som Katja sa innledningsvis, så det tekstilene, for eksempel, som bakpå en del av materialet som man finner som metallsøker. Det veldig sårbart, og vi har dessverre for mange eksempler på at man har ønsket å vise frem en fin gjenstand, og man har lyst til å bruke tid på å identifisere nøyaktig hva slags type det er. Så har man rengjort såpass mye at viktig kunnskap går tapt. Det ser vi hvert eneste år, hver eneste måned. Det er veldig uheldig, for å si det. Hvis man skal tenke på at dette skal bidra til at et fagområde også skal få mest mulig faglig verdi ut av gjenstandsmaterialet som blir berget, så det veldig uheldig hvis det blir ødelagt og man taper mye av den verdien på uvettig håndtering. Vi sier litt om det, om man kan fortsette å søke eller ikke. Det må være en individuell og subjektiv vurdering i hvert enkelt tilfelle. Det umulig å sette faste regler for hvordan det skal håndteres. Men vi sier noe om at man bør faktisk bevege seg et stykke unna. Også litt for å unngå å gå inn på områder hvor man ikke burde ha vært. Man kan få tillatelse for å søke, for å drive med privat metallsøking. Riksantikvaren har mottatt 3 søknader. En har vi sagt ja til, 2 har vi sagt nei til. Men det noen utfordringer knyttet til det. Og vi sier så vidt litt om finnelønn, at man kan få finnelønn. Og vi jobber for øyeblikket med å lage retningslinjer eller veileder eller en guide til hvordan fagmiljøet skal håndtere finnelønnssaker, og hva som må til for å kunne når man skal vurdere om et funn skal få finnelønn eller ikke. Det jobber vi med, det håper vi blir ferdig med relativt fort, men det er også andre oppgaver som der. Avslutningsvis så sier retningslinjene våre så vidt litt om typiske kulturminner man kan treffe på dyrka mark. Og da begynte vi å se på hva vi har sett som sånn sikre de siste årene, som vi vet har blitt finnet av metallsøkere i dyrka mark. Og det nesten alle typer kulturminner. Vi mangler skipsfunn, men ellers vi så godt som inn på alt. Altså. Alt kan egentlig være i dyrka mark. Vi prøver å si noe om det. Så jeg sikkert noen synes at den teksten ikke så jævlig, men sånn får det være. Vi har også laget et funnskjema, for det har også vært en utfordring at finnere har fått beskjed om at de skal fylle ut et funnskjema et sted og et annet funnskjema et annet sted, og de inneholder litt ulike informasjon.
Når saker eventuelt kommer til oss for finnelønnsbehandling, så har det ofte manglet informasjon noen steder. Det har vært helt greit andre steder, så vi har laget et eget funnskjema som skal tas i bruk over hele landet for å sammenstille informasjoner på en enhetlig måte. Nå har det vært veldig mye å være stramme regelverk, men igjen vil jeg liksom minne om at når vi som myndighet regulerer eller lager retningslinjer for å regulere en type aktivitet, så er det ikke fordi at 90% eller 80% eller 99% for den saks skyld går helt fint. Det er for å stramme inn på de som ikke klarer å holde lover og regler. Det vi selvfølgelig ønsker mer av, og som jeg er veldig glad for, og som vi bruker ganske mye penger på, som er helt utenom de her pengesummene som dere så, er det gode samarbeidet. Vi tror og håper at det er den beste kontaktflaten mellom privat metallsøking og det profesjonelle kulturminnevernet. Det finnes utallige, veldig gode eksempler på godt samarbeid. Jeg tok et lite knippe bilder her. Dette håper vi det blir mer av. Vi skulle så selvfølgelig ønske at vi hadde mye mer penger til å bruke på det her, til å støtte den type prosjekter. Men som veldig mange andre så ser vi at budsjettene våre, de åpner ikke for veldig mye midler på denne siden, for å si det på en litt forsiktig måte. Og de som har fulgt med i debatten rundt statsbudsjettet de siste årene, eller siste uken også, har også sett at det knipes inn på alle tilskudd til frivillige for øyeblikket. Synd, men hadde man levd i en verden hvor det var sånn ubegrenset med midler, så hadde ting vært veldig mye lettere, men sånn er det jo ikke. Jeg avslutter der, og så åpner jeg for litt spørsmål, og så håper jeg at vi ikke blir for mye tid på spørsmål, for da prøver jeg å knipe litt tid. Jeg skal rekke på senere i dag.